Årets bransjepris går til en komponist og musiker som har vært med på å sette Norge på det internasjonale musikkartet. En rekke kjente artister har benyttet hans låter på plateinnspillinger gjennom mer enn 30 år. Deriblant internasjonale stjerner som Barbara Streisand, Josh Groban og Westlife. Han er en høyt respektert i bransjen, og hans musikk er elsket av publikum. En av hans låter har vært spilt over 1 million ganger på amerikansk radio. Og her hjemme så kjenner vi han kanskje best for å være hovedmannen bak Norges to internasjonale Melodi Grand Prix-seire. Først i 1985 med La de svinge med Bobby Sox, og deretter 10 år senere med Secret Garden. Bransjeprisen 2007 går til Rolf Løvland. Tusen takk. Jeg veldig overrasket. Dette var jeg ikke forberedt på. Jeg har ikke skrevet noe takketale, men jeg vil allikevel veldig gjerne si tusen takk for å ha fått dette. Dette her er en bransjepris, betyr veldig mye for meg. Jeg synes det er en anerkjennelse av bransjen som kommer til å ta med meg, som vil være et minne for resten av livet. Og jeg har mange å takke. Jeg må selvfølgelig få takke familie og venner som har vært en utrolig viktig støtte for meg i alle år, spesielt kanskje de to siste gjennom det siste prosjektet. Jeg har lyst til å takke Universal, plateselskapet mitt, som har vært en trofast følgesvenn til alt jeg har gjort de siste 12 år. Vi har fått en utrolig tillit til å gjøre det vi vil kreativt selv, og det setter jeg enormt pris på. Også tusen takk til vårt management, som har vært en trofast følgesvenn gjennom de 10 siste årene, Barry Matheson. Og gjennom de siste 2 årene nå så har jeg jobbet på et prosjekt som heter Inside I'm Singing, som har vært en utrolig opplevelse for meg, fordi at det har vært et samarbeid med 11 forskjellige artister som alle på sin særegne måte har gitt en signatur til min musikk, som jeg setter enormt stor pris på. Men likevel så er det ett menneske da, som gjennom hele denne perioden på sin spesielle måte har gitt sin stemme til min musikk, og uten henne så hadde det ikke gått. Så jeg må bare si til slutt tusen takk også til Finola Sherry. Tusen takk!